På fredag fikk vi se Candy forklare oss litt grann hva programmering er. Og i dag skal vi også programmere. Another one. Men i dag så skal vi programmere i et språk som kanskje flere av dere kjenner igjen, nemlig Scratch. Og dagens oppgave, det er å programmere deres egen robotstøvsuger. Sover du nå? Ja, da går jeg inn og programmerer litt. I denne oppgaven skal vi lage en robotstøvsuger som skal støvsuge hele gulvet og teppet uten å være borte i sofaen. Så ved å trykke på linken nede i beskrivelsen på videoen her, så kommer du inn på denne siden her nå, der du har støvsugobot-malen. Her kan vi velge se inni, og da kan vi gå inn i programmet. Her inne, for dem som ikke har vært inne på Scratch før, så er dette her nå programmeringsvinduet for Scratch. Hvis det er første gang du prøver programmering, så anbefaler jeg å gå på veiledninger, og gå inn der og teste ut noen av disse her nå veiledningene. Hvis det står tutorial, så har du på engelsk. Da kan du trykke på planeten her nå og velge norsk bokmål eller norsk nynorsk. Din oppgave her nå, den har 3 element i seg, så vi skal gå inn på ganske straks, og den har en bakgrunn. Bakgrunnen er rett og slett et gulv og et teppe, og elementer er sofa nummer 1, som er lagt inn på hvor den skal plasseres. Sofa nummer 2, som også er lagt inn med koordinater på hvor den skal plasseres, og med tekst som forklarer hva dere skal gjøre. Element nummer 3, det er støvsugeren. Og støvsugeren, den har litt mer programmering i seg. For det første, så har vi at den skal slette alt som er tegnet. Det er visst at det vi har startet. Når den er tegnet, så vil vi at den skal starte på nytt igjen når vi starter programmet på nytt. Så vil vi at den skal skjules og vente i 9 sekunder. Grunnen til at du vil den skal skjules og vente i 9 sekunder, det kan vi se når vi trykker. For den starter med å snakke, og når den snakkingen er ferdig, så har det gått 9 sekunder, og da dukker støvsugeren opp. Og da har vi vist legg foran alt, og så at den skal dukke opp på en tilfeldig plass, og at hvis den berører sofaen, så vil vi at den skal finne seg en ny plass. Det er rett og slett for at ikke den skal plasseres på sofaen. Etter at den har dukket opp, så går den til støvsug. Og her nede definerer vi støvsug. Og første i definere støvsug er at den skal definere støvsugd område. Altså det området den går over. På det området så har vi lagt inn at den skal legge foran alt. Penn. Sette pennfarge. Nå er den satt til lilla, den kan dere endre til den fargen dere vil. Og pennbredde til 20. Men vi har ikke sagt noe her om hvordan støvsugeren skal bevege seg. Hvis du ønsker forslag til løsning, så kan du se videre. Hvis du ønsker å teste selv, så sett på pause nå og test ut før du ser løsningsforslaget. Da skal vi se på en måte vi kan løse det programmet her på. Dette er ikke et fasitsvar, men det er en av mange muligheter til løsning. Det første vi vil er at den skal peke i en retning. Vi vil jo at støvsugeren skal peke i en retning, og da kan vi ta at den skal peke rett opp, altså 0 grader. Når den har gjort det, så vil vi at den skal gjenta for alltid. Da går vi på styring, gjenta for alltid, det er løkke eller loop for dem som bruker på engelsk. Vi vil at den skal gjenta for alltid, at den skal gå.
at den skal gå 10 steg, og når den treffer kanten, så har vi en egen sprett tilbake ved kanten her. Da vil vi at den skal sprette tilbake. Men hvis den treffer sofaen, så vil vi også at den skal sprette tilbake, og kanskje skifte litt retning. Da går vi inn på styring igjen, velger hvis, og så setter vi da den bestemmelsen for hvis. Vi setter at da hvis den berører sofa 1, da vil vi at den skal gå litt tilbake igjen. Vi kan ta -10 for eksempel. Og så vil vi at den skal snu for eksempel 120 grader. Når den har gjort det, så vil den gå videre, og så vil den fortsette å kjøre rundt. Men vi vil at den skal gjøre det samme hvis den treffer sofa 2. Så da kan vi ta den her da, lage en kopi, og legge den under, slik at hvis den berører, man velger da sofa 2, så gjør den det samme. Nå ser vi at den starter her, det var fordi at jeg trykte på den hvis. Men la oss nå starte det programmet her på nytt, og se om det her fungerer. Da trykker vi på flagget. Dialogen som vi har valgt i starten kommer, og robotstøvsugeren dukker opp på en tilfeldig plass. Men her ser vi et problem. Nå spretter den tilbake ved kanten, det gjør den hele tiden, men vi har ikke satt at den skal endre noe vinkel når den spretter tilbake ved kanten. Derfor spretter den bare frem og tilbake. Kanskje du vet en løsning på det her? Hvis du vet det, så sett på pause og skriv i kommentarfeltet. Men en løsning på det kan jo være at vi ikke peker rett mot, men vi for eksempel kan peke i 15 graders vinkel. Hvis vi starter da, så kan vi se om det vil gjøre noe forskjell. Da vil den dukke opp, og vi ser den går ikke beint helt i starten, så nå fortsetter den bare videre. Kanskje klarer du å optimalisere denne her støvsugingen mye mer enn det jeg har klart. Kanskje kan du justere på stegene den går, vinkelen den tar, eller kanskje du har et annet forslag til hele programmeringen på støvsugd område. Del det gjerne med oss, slik at vi kan se deres bidrag.